Kjære brødre og søstre i Kristus, de helliges liv, lære og ikke sjelden også død står for oss som lysende eksempler gjennom hele kirkens historie. Og blant dem finner vi også vår egen hellige Olav, konge og martyr. Hellighet er ikke et liv fylt med åpenbaringer og salige syn, selv om slike nådegaver også kan være en del av det. Men først og fremst innebærer hellighet en livslang vekst mot det fulle, det fullendte og hele mennesket, slik som Jakob i dag setter ord på for det i andre lesning. I praksis innebærer det et liv i nådens stand, og at svakheter, synder og laster overvinnes med dyder og med Guds hjelp. Kongesagaen gir ikke så mye informasjon om Olavs indre liv, men det er en dyd som fremheves på en spesiell måte. Rettferdighet. La oss høre hva Snorre skriver om Olav. Olav lot rike og fattige få samme straff, men det syntes folk var overmodig. Og så vokste det opp fiendskap mot ham, når folk mistet frendene sine etter kongens rettferdige dom, i en sak hvor det var gyldig grunn til klage. Dette var grunnen til den reisning folk i landet gjorde mot Olav. De tålte ikke hans rettferdighet, og han ville heller miste kongedømmet enn dømme urett. Og Gud taler til oss i dag om denne rettferdigheten i visdommens bok. Visdommen ledet en rettferdig mann på rett vei da han flyktet fra sin bror. Den viste ham Guds rike og ga ham kunnskap om de hellige engler. Her ramser forfatteren av visdommens opp menneskehetens og israelsfolkets patriarker, men uten å nevne dem med navn. Forfatter skriver om den rettferdige, en rettferdig mann, eller Herrens tjener. Men det er Noah, Abraham, Jakob og Josef og Moses han taler om. De er Guds rettferdige og Guds tjenere. Dette er altså det bibelske idealet, å være Guds rettferdige tjener. Hvis vi følger den klassiske definisjonen av rettferdighet, ser vi klart og tydelig hva som menes med dette idealet. Rettferdighet er den varige og faste vilje til å gi andre det som tilkommer dem. Å gi Gud den ære som tilkommer ham, vil si å være Guds rettferdige tjener. Å gi all ære i himmel og på jord til den allmektige og takke ham for livet og alle gaver, det er rettferdighet. Patriarkene i Det gamle testamentet blir altså fremstilt som gode eksempler på tro og trofasthet til den ene Gud, Abrahams, Isaks og Jakobs Gud. Og det er den rake motsetning til alle dem som vender seg til avguder og til bilder laget av jord og leire. Og det er i lys av dette Gudsordet vi må se hellige Olavs liv. Det er her han lyser for oss som et eksempel, som Guds rettferdige tjener. På tross av sin kultur og sitt folks trosoverbevisning, søkte han sannheten om den ene Gud. Han forkastet avgudene for å tjene den allmektige. Han ga Gud
den ære som tilkommer ham. Og dette var også utgangspunktet for den rettferdighetsforståelsen han hadde når han avsa dommer i stridigheter mellom folk. Den rettferdigheten som vakte så stor misnøye. For slik denne dyden rettferdighet praktiseres overfor mennesker, ligger fundamentet ikke i menneskelig anseelse, men i enhver persons ubestridelige og ukrenkelige verdighet i kraft av det at vi er skapt i Guds bilde og likhet. Da hellige Olav døde her på Stiklestad, var livet hans som kristen oppfylt på jorden. Han evnet nettopp da å kommunisere hele seg, alt det gode han hadde fått, og som han var. Det klarte han å kommunisere til Gud, og etter Kristi eksempel ga han nettopp Gud det som tilkommer ham, sitt eget liv. Samtidig delte han med oss alle den nådegave, det gode som Gud hadde gitt ham, nemlig kallet til å kristne folk og land. I dette er han vår evige konge, at han har gitt oss et eksempel til etterfølgelse og går i forbønn for oss all den tid det nå er vår oppgave å gi Gud ære som tilkommer ham her på jorden, tjene hverandre med kjærlighet og bringe Kristus til folket. La oss derfor, når vi er samlet på Stiklestad til høytidelig feiring av vår nasjonalhelgen, ikke bare minnes Fordums store dyder, men erkjenne at kristningsverket ikke er fullført før Kristus kommer igjen. Og at i vår tid er det vi som etter Olavs eksempel skal være Guds rettferdige tjenere, som i liv og død vitner om Kristus, Gud til ære og mennesker til frelse. I Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn. Amen.